teater satt i parken av Wenche sa. Jeg kjenner en type i Vasa i Finland, har en rose på høyre håndbak. Når skal vi dra? Anne Beate var blakk. Vivian hadde 40 kroner. Wenche viste fram en bunke Camilla. Hun sa ikke hvor hun hadde fått den fra. Nei, bare stakk på meg i lomma som dukket opp som en drøs. Hun hadde bare spør ikke om sånne barbuse. Er det masse hun hadde da? Toget gikk om tre kvarter. Vivian kjøpte pils for 40 kroner. Wenche fant to seter som sto mot hverandre og sovna i hjørnet ved vinduet. Vivian kom i prat med en fyr. Han jobba som snekker i Elivare, var skilt og hadde to døtre i Halden. Anne Beate sang Summertime. Like bra som Janis. På båten hos Finland nærma seg, snakka Wenche om ei tatovert rose. Vivian vant 114 mark på en enarma banditt. Men typen i Vasa var flytta, eller adressen var feil, å nei. Vi kjøpte en is og en pizza og kikka etter hender med roser. Wenche fant en fyr med litt ren. Han hadde ei dame med leilighet. Anne Beate sang oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches. Nesten like bra som Janis. Den niende dagen var Wenche blakk. Vivian hadde 114 mark nok til billetter til Umeå. På båten satt Wenche og så. I Umeå fikk de haik med en trailer som skulle til München med møbler. Sjåføren var fra Fredrikstad og hadde Janis på kassett. Wow, skru opp! Da Wenche og Vivian takka for kyssen, ble Anne Beate igjen. Hun sa, jeg har alltid hatt lyst til å se München. Trailer med møbler rulla mot sør. Wenche og Vivian hørte at Anne Beate sang Freedom's just another world for nothing left to lose. Nothing ain't worth nothing now, but it's free. Yes, it's free. Easy long while Bobby sang the blues. Buddy, that was good enough for me. Sang Anne Beate. Eller var det Janis? Det er mange som har hørt den før. La, la, la. Hvis du har hørt den før, så kan du være med å synge. La, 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 la. For jeg som ikke kan, så er teksten sånn. La, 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 la. Så kommer andre vers. La, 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 la. Hvordan har dere det bra? Er det noen som har det bra? Har dere bra? Ja, det er godt å høre. Jeg har det bra. Da skal vi få det enda bedre. Tenk dere at du er ute på en bondegård. Jeg sier ikke hvilken bondegård, men tilfeldigvis er det 499.900 andre mennesker til stede. Helt tilfeldigvis, jeg sier ikke hvor. Og det er bare musikk og aura, musikk og kjærlighet. I mean love, I mean love, peace and love.
Og dere har det så godt dere selv at det bare nødt til å løfte armen opp I været og sveie dem fra side til side. Så hvis du har det bra nå, så bare løft dere armen opp. Der noen som har det bra. Flere som har det bra. Noen som ikke har det fullt så bra. Vi snakker ikke om det her og nå, men de fleste har det bra, ja. Og så bare veier på side til side og synger. La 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 la. Bare hvis du har det bra, altså. La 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 la. La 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 la. Og kanskje har lyst til å ta hånd opp den som siden av deg. La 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 la. Vivian hadde 40 kroner Benke viste fram en bunke Camilla